Tid for prøvekjøring. Og som alltid når man setter seg inn I en fremmed bil, så det jo det første man gjør, å finne seg en ordentlig god sittestilling. Da får du automatisk sjekke en del ting, sånn som setereguleringer, stille inn speila. Der var den, og så skal vi ha den opp og inn. Da ser vi der, den grei. Da legger vi av gårde. Her ser jeg allerede nå at det lyser en ABS-lampe. Det jo ikke spesielt betryggende. Det en soleklar mangel på EU-kontroll. Så det må man sjekke ut hva Og apropos EU-kontroll. Det jo viktig å sjekke ut når den har vært EU-godkjent sist, og når den skal inn neste gang. På eldre bruktbiler så kan jo det medføre en betydelig kostnad. Eller så tenker jeg at det viktig å kjenne på styrefølelsen, da, at du har at det ikke stor dødgang eller stor slakk I rattet, at du ikke har noen ulyder I forstillingen. Vi skulle jo ideelt sett hatt en liten grusvei med noen vaskebrett og kjørt på. For det sier jo noe om hjulopphenget. Gire opp, gire ned, ta noen raske giringer opp og ned. Det skal ikke skrape I girkassa, den skal gire lett og fint. Klutsjen skal ta sånn relativt langt inne, tar den helt opp I hattefore, så har du en utgift på I hvert fall fort en 10-12, kanskje 20 000 kroner foran det, kanskje mer enn det også. Biler med automatgir, sjekk nøye at de girer mykt og fint. Sjekk også giroljen, det ofte en peilepinn I motorrommet. Giroljen skal være rød og den skal lukte godt. Den brun og luktes inn, så ser jeg bare leit videre. Her kjennes det veldig greit ut. Bilen her gammel, men den har ikke gått så veldig langt. Den gir jo som en gud, og klutsjen helt grei. En annen ting som litt ubehagelig for de som sitter på, jo bremsetesten. Den jo gjerne sånn, da rykker kameramannen til litt grann. Men det som viktig med en bremsetest, ta noen harde bremsinger, kjenn at bilen tåler det. Brems mykt noen ganger. Hvis det da vibrerer sånn I rattet når du bremser, så tyder det på kast I bremseskiver. Det ikke bra. Slipp også rattet når du på en rettstrekke. Det var ikke akkurat her, så nå skal vi gjennom en sving først. Så skal vi se om det retter seg litt ut. Da slipper jeg rattet. Man bør ikke akkurat pille seg I nesa, men bare se at bilen går rett fram, og at den ikke trekker til noen av sidene. Hvis den gjør det, så jo det et dårlig tegn da, tyder på at det en forstillingskontroll og ja, litt påkost om å gjøre. Det kan også være mekaniske feil I forstillingen som gjør det. Nå tok vi en sving med fullt rattutslag. Det lurt å gjøre begge veier. Slitte drivaksler svarer da gjerne med å komme med en slags raklelyd ved maks rattutslag. Det behøver ikke å bety så mye med en gang, men det sladrer om at det kommer noe påkost etter hvert. Mange som prøver å kjøre bruktbil, de sjekker stereoen. Det ikke så innmari smart. Sjekk gjerne at radioen virker, og at de forskjellige kanalene I orden, og at høytalere virker som de skal. Men skru av radioen når du kjører. Det ikke nyhetene vi skal høre på da. Da skal vi høre på bilen. Jeg tenker også at når du nå først sitter her og kjører, og liksom har sjekket de obligatoriske punktene, så sjekker du også andre ting, sånn som elektriske rutehevere, varmesettene. Du bør også finne en bratt bakke, og så teste håndbrekket, se at bilen står. Alle disse tingene veldig viktige, og det jo ikke så veldig vanskelig. Det handler om at du lager en liten plan, gjerne en liten huskeliste før du prøver å kjøre bilen du har sett på, så at du husker hva du skal se på. Altså, det så fort gjort å bli opptatt og distrahert, man skal være høflig, man skal prate med en selger, og så glemmer man egentlig det viktige oppdraget som man på, et oppdrag som faktisk kan spare deg for flere tusen kroner, hvis du gjør det riktig og litt fokusert. Ja, som sagt, ha en liten liste på hva du bør sjekke og hva som viktig. Mange bruktbiler har jo noe små feil og mangler. Og
hvert fall litt, litt eldre biler. Ikke stol på det selgeren sier om hvor lite det koster å reparere det. At det bare fire ting og bagateller. Hadde det vært det, så hadde selgeren sannsynligvis reparert det før han hadde begynt å selge bilen. Hvis du har en bil du har lyst på, som har noen få mangler og ting som du har lyst til å utbedre, sjekk prisen på hva dette vil koste før du kjøper bilen. Det å ha bil i Norge kjempedyrt. Verkstedprisene sjelden under 1200-1500 kroner I timen, pluss moms I hvert fall, så det baller fort på seg. Men gjør du disse enkle tingene som vi har vist deg nå og snakket litt om, så tror jeg at du har en relativt god sjans for å lykkes med bruktbilkjøpet, og du slipper å bli en del av den der klagestatistikken over misfornøyde bruktbilkjøpet. Lykke til med bruktbilkjøpet.